Sånn, da alt pakket og klart. Du Helga, når du kommer over, gir deg et godt råd. Da venter du, kjører du til Siens, og så venter du til trafikken igjen. Ja. Et pass det der, for det er så masse svinger, og så kjører de vanvitt. Ja. Og vent 2 minutter før du kjører videre. Ja, ja det blir bra. Jeg er ikke sikker på at vi er langt. Glad i deg. Ja, ha det. Ha det bra i begge to. Ja. Ja, og dere kjøper skrekkelig. Telefon og lader, har dere det? Ja. Ja, det vet jeg. Nå er det fint. Nå er det fint. Ha det bra.